dag står byggeplasser for 8% av alle CO2-utslipp i Oslo. Helse- og miljøskadene dette medfører er vanskelig å anslå, men de er betydelige. Dette må vi endre på. Både med tanke på forpliktelsene vi har i Parisavtalen, og med tanke på folkehelsen generelt. Samtidig kan vi ikke slutte å bygge her til lands. Dette er et behov som bare øker i takt med befolkningsveksten og tjenestene landet skal levere til innbyggerne. Derfor må vi heller stoppe utslippene som knyttes til byggeprosesser. En grønn utvikling som faktisk allerede er godt i gang. Sammen med leverandørutviklingsprogrammet tok vi dialog med markedet, spurte alle der ute, er det noe dere kan gjøre for å være med og hjelpe oss? Og er det noen løsninger der som vi ikke ser? Sammen med leverandørutviklingsprogrammet så fikk vi stor drahjelp. Nasjonalt program for leverandørutvikling er et samarbeid mellom det offentlige og det private. Resultatet var formidabelt. Vi hadde masse reaksjoner, mange henvendelser, mye engasjement rundt å finne gode løsninger for å kutte ned på utslippene i Oslo. Leverandørutviklingsprogrammet, det har gjort at vi har fått samlet aktørene. Vi har klart å sette opp rammevilkår og virkemidler som gjør at vi kan få i gang en tidlig industri. Og det vi ser, det er at nå vokser det fordi vi har jobbet sammen. Forurensingen i byen krever utslippsfrie byggeplasser. Vi tok utfordringen og bygde en 25-tons elektrisk gravemaskin som nå er i serieproduksjon og klar for kommersielt salg. Utslippsfrie byggeplasser har blitt en suksesshistorie langt utover Norges grenser. Samtlige storbyer i verden har de samme utfordringene som oss, og vi kan ha funnet løsningen de trenger.